Takk, president, og takk til representanten Arnstad for et i hvert fall to tredjedeler nøkternt innlegg. En skrikende kontrast til Senterparti-opposisjon, men det er bra at alvoret også preger dagens regjeringsparti Senterpartiet. Vi opplever jo nå både uro med økt rente, stor prisstigning, dyrere strøm, dyrere mat, dyrere bensin. Og regjeringen har lagt ut på skattejakt. Så langt så har han lykkes da med å foreslå skatteøkninger for klassiske distriktsnæringer som havbruk og vannkraftproduksjon. Så får vi vente til torsdag for å se hva resten av næringsliv og vanlige folk har i vente. Det må jo være vanskelig for Senterpartiet, som i opposisjon slo fast at bensinprisen aldri skulle over 20 kroner, at grunnrente på laks ikke ville innføres, at kraftkommunene skulle beholde mer, og stå i en situasjon der alt dette brytes. Føler Senterpartiet nå at det er på riktig kurs? Arnstad. President, jeg er jo en nøktern kvinne, så derfor så holder jeg en nøktern innlegg i Stortinget. Og et av hovedpoengene i mitt innlegg var jo nettopp at strømøkonomisk styring er viktig. Stram økonomisk styring, ikke økt bruk av oljepeng, det kommer til å være utrolig viktig. Og når du da tenker på de skatteforslagene vi har lagt frem, så bør du jo ta et skritt tilbake da. Og se på hvordan kan en oppnå stram økonomisk styring og unngå økt oljepengebruk. Jo, en har tre muligheter. En kan enten kutte kraftig i velferdsgodene. En kan skattlegge alle opp mye hardere. Eller en kan faktisk bidra til å omfordele via skatt, slik at de som har de største overskuddene må bidra litt mer enn andre. Og det er det som ligger i det skatteopplegget som regjeringen har presentert, som da gjennomføres i form av en grunnrentebeskatning som heller ikke er ukjent i Norge. Det har vi hatt både i olje- og gassnæringen og i vannkraftnæringen over lang tid. President, representanten Arnstad nevnte oljeskatt, og jeg satt jo og forhandlet sammen med representanten Arnstad oljeskattepakka. Jeg kan jo ikke si at Senterpartiet var spesielt nøkterne i de forhandlingene. Det var pådrivere for økt fri inntekt og for en del andre ting som vi alle ble enige om til slutt. Men nå ser vi altså at oppdrettsselskap varsler at skatten kanskje blir tre ganger så høy som det regjeringen har varslet. Vi ser at regjeringen har sendt ut et høringsbrev som finansminister Vedum synes skal ta hensyn til, men høringsfristen er 4. januar, og skatten skal innføres fra 1. januar. Er representanten Arnstad redd for at leverandørindustrien, og da snakker vi ikke om oljen, men i oppdrettsnæringen nå vil miste mange arbeidsplasser, viktige kompetansearbeidsplasser i distriktene, dersom investeringene tørker inn i oppdrettsnæringen? Arnstad? President, når jeg nevnte oljeskatt, så nevnte jeg prinsippet om grunnrenteskatt. Prinsippet om grunnrenteskatt er og har vært et godt prinsipp i oljesektoren. Og det er det prinsippet som nå også skal ligge til grunn for vind og for havbruk. Og det prinsippet er jo en skattlegging som i utgangspunktet er nøytral i den forstand at du skal ha muligheten til å kunne investere. Så har jeg jo registrert at det har kommet mange motforestillinger fra næringen selv. Og jeg rekner jo med at vi gjennom høringsrunden skal få god mulighet til å gå gjennom de motforestillingene, og også til å se på hvilke synspunkter de har. Så det er jo nettopp derfor vi også skal ha en høringsrunde, det synes jeg er veldig bra. Når det gjelder oljeskatten som vi forhandlet sammen, representanten Helland og jeg, så må jeg si at tatt betraktning i situasjonen Norge nå står i som olje- og gassleverandør til Europa, og som behov for å være en stabil og stor leverandør, så synes jeg faktisk at det var en fornuftig jobb vi gjorde, fordi vi sikret hele bunnplanken for den olje og gassen vi i dag eksporterer til Europa.